eieren av Jannah, nemlig våres profet Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam sa: den som leser drode bak på meg 200 ganger på fredag, hans synder av 200 år vil bli tilgitt. Subhanallah. Sallu ala al-habib Sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashallah, veldig gledelig først og fremst at så mange islamske brødre er samlet her i dag. Subhanallah. Bror som hadde Bjørn før oss, han sendte oss mot en retning. Han sendte oss mot en retning om at vi har kommet til denne verden. Hva gjør vi, og hvor kommer vi til å ende? Så det er tema i den norske Bjørn også. Jeg vil at dere skal være med på den tankegangen videre også. Alhamdulillah, brødre som er her, uten tvil så er vi veldig heldige at vi får være i moskeen. Og vi bør takke til Allah Azza wa Jal at han har gitt oss muligheten til å komme til moskeen. Og vi er så heldige at vi er muslimer. Vi er blitt født i en muslimsk hjem. Så vi har blitt født muslimer. Og noen har alhamdulillah fått muligheten til å bli muslim i senere tid. Så tid er nøkkelordet i dagens bjørn. Tid og hva vi skal gjøre. Vi ble født, vi vokste opp, vi kom til en alder som blir kalt for ungdomsalder. Etter det så kaller vi det for en voksenalder, og så kaller vi det seneste for seneste alderen, altså der man blir gammel. Så når er det man skal gjøre ibadet? Når er det man skal tilbe Allah Azza wa Jal? I hvilket av de trinnene er det best å tilbe til Allah Azza wa Jal? Uten tvil så er det alltid, men det er en tid der det er spesielt veldig viktig. Og når er det? Det skal vi finne ut av i dagens bjørn, inshallah Azza wa Jal. Sallu ala al-habib, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Det sies at det en gang en eldre mann, han passerte et område. Ryggen hans var på grunn av alderdommen så bøyd at det så ut som han lette etter noe på bakken. På grunn av alderdommen. En ung mann som gikk forbi der, sa det som en vits. Han sa det på en humoristisk måte. Å, gammel mann, hva er det du leter etter? Selv om han sa det, selv om måten han sa på var litt humoristisk, reagerte denne eldre mannen med stor toleranse og ga han et tankevekkende råd. Sønn, jeg leter etter min ungdom. Forundret på grunn av et uventende svar på sin litt sånn humoristiske kommentar, spurte den unge mannen igjen. Kjære onkel, jeg forstår ikke hva du mener. Er ungdommen en ting å lete etter? Har de som mistet det noen gang vært i stand til å gjenopprette det? Den eldre mannen svarte. Det jeg erfarer nå er at jeg ikke hadde nytte av min ungdom. Nå som jeg har forstått dens betydning, har jeg ikke lenger det. Hvis jeg kunne få det tilbake, vil jeg gjøre opp for mine tidligere dumheter og svakheter. Og jeg ville ha tilbedt Allah Azza wa Jal helhjertet. Deretter sukket han dypt med anger og sa, dessverre har jeg mistet rikdom av min ungdom. Og det er ikke noe jeg kan gjøre enn å gråte over nå. Jeg utnyttet ikke min ungdom, jeg utførte ikke gode handlinger, og heller ikke forberedte jeg meg til akhira, altså neste liv. Men jeg brukte min ungdom til å sove på uaktsomhetens seng. Jeg er nå i min alder med forverret helse og svekket kropp. Selv om jeg er begeistret for tilbedelse nå, mister jeg mot på grunn av min tilstand. Den gamle mannen sa videre, sønn, med Allah Azza wa Jal sin nåde har du fortsatt ungdommen din. Og det er noe vi alle som er her i dag bør tenke over. Jeg sa innledningsvis tid. Tiden, om hvordan vi bruker denne tiden. Så ha det i bakhodet hele tiden. Den tilstand jeg er i dag,
den tiden jeg bruker, hvordan bruker jeg min tid? Han sier videre, utnytt tiden din i ungdommen. Bøy deg selv i tilbedelse for Allah Azza wa Jal før ryggen din bøyer seg over alderdommen. Ellers ender du opp som meg, som søker etter ungdomstiden, men nå har jeg blitt gammel med bøyd rygg. Og på denne tiden er det ikke annet enn tristhet og skam. Og du vil være tomhendt hvis du mister barndommen din i spill og sovende. Og så er det gutten, han hørte alt dette her. Den eldre manns sympatiske tone, han forteller, den eldre manns sympatiske tone og høflige råd med duftende madni blomster berørte ungdommens hjerte og overbeviste han. Samme gutt som før hadde gjort den gamle mann til latter, lovet han nå at han ville gjøre sitt beste for å bruke sin ungdom i fromhet. Subhanallah, subhanallah. Den elskede sønn av Ala Hazret, Mufti Azam Hind, Maulana Mustafa Raza Khan, alaihi rahmatu rahman, understreker betydningen og forståelsen og tankegangen til denne gutten i sin diktsamling som heter Samane Bakshish. Hva sier han? Han sier, Riyazat ke yehi din hai, budhape mein kahan himmat. Jo kuch karna ho, ab kar lo, abhi noori jawan tum ho. Oversettelse på norsk. Tidspunktet for avholdenhet er nå. I gammel alder har du ingen styrke. Og Nuri, gjør hva du vil nå mens du er ung. Sallu ala al-habib, sallallahu ta'ala ala Muhammad, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kjære islamske brødre, den overnevnte historien den vi hørte nettopp, den inneholder flere madni blomster i form av råd og visdom. Det er mye vi kan lære fra den historien vi hørte nettopp. En av de madni blomst, altså råd, vi kan lære er å ha tålmodighet når noen snakker litt sånn spøkende. Å ha tålmodighet. Man bør svare høflig og lede personen med madni blomst i retur. Fordi det vil gi resultater og vil mest sannsynlig føre til en madni transformasjon i personens liv og tanke om å handle på våres madni mål som er jeg skal prøve å rette på meg selv og folket av hele verden, inshallah azza wa jal. Så hvis vi tenker litt over det, den eldre mannen på grunn av alderdommen var i en sånn stilling at han var bøyd, og han gjorde jo ikke det med vilje. Så når denne lille gutten kommer og sier, hva er det du leter etter? På en så humoristisk måte, så svarte han med å gi han et tankevekkende svar om at jeg leter etter min barndom, eller ungdomstiden. Hvis denne eldre mannen hadde svart litt frekt, hva er det du mener? Ser du ikke at jeg er gammel? Tenk dere den gutten, og hvordan han hadde reagert på det. Er dere med på det? Men hvordan reagerte han? Hva sa den eldre mannen? Han fortalte sin situasjon. Han fortalte at jeg leter etter min ungdomstid. Fordi han visste at denne gutten er i ungdomstiden. Han sa, jeg gjorde ingen gode ting, gjør det du. Og hva gjorde denne unge gutten? Jo, han endret tankegangen, og han ble from. Så det er noe vi muslimer bør tenke over. Våre snakkemåte. Er vi høflige? Svarer vi på en reflektert måte? Så det er vår plikt som muslimer å være ydmyk, og svare med ydmykhet. Så måtte Allah Azza wa Jal gi oss denne ydmykheten. Amin. Den elskede sønn av Ala Hazret. Sallu ala al-habib, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kjære islamske brødre, ungdom er livets fase hvor du kan ha mest nytte av dine fysiske og intellektuelle evner. Ungdomstiden. Faktisk er det den alderen for å skaffe seg religiøs kunnskap. I alderdommen reduseres ens oppfatning og forståelsesevne. Så når du blir eldre, så er du ikke
like oppegående, hvis man kan si det enkelt. De gamle opptrer ofte som barn, og begynner å utføre handlinger som man vil le av. Men det er en god nyhet. Subhanallah! Det er en god nyhet for den unge som har til vane å resitere den hellige Koranen. Subhanallah! De vil nemlig bli beskyttet mot slike problemer når de når alderdommen. Den berømte mufassir Hakim Umar, Mufti Ahmed Yar Naimi alayhi rahman, har berettet at Sayyidina Ikhrima radiyallahu ta'ala anhu har sagt: den unge muslimen som har vanen til å lese den hellige Koranen, vil ikke bli utsatt for denne tilstanden. Det vil si, han vil ikke glemme kunnskapet han har lært i sin unge alder. Subhanallah azza wa jal. फिल्मों से ड्रामों से दे नफरत इलाही, फिल्मों से ड्रामों से दे नफरत इलाही, बस शौक मुझे ना तो तिलावत का खुदा दे. Amin. O Allah, beskytt meg fra filmer og serier. O Allah, beskytt meg fra filmer og serier. Bare gi meg entusiasmen for naat og resitasjon av den hellige Koranen. Amin. Sallu ala al-Habib, sallallahu ta'ala ala Muhammad, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Og her er en oppsummering av en skrivelse av Hakimul Ummat, Mufti Ahmed Yar Naimi, alaihi rahmatullah, som understreker viktigheten. Han understreker viktigheten av ungdomstiden. Hvor viktig den er. Å streve for å utføre tilbedelseshandlinger, lese namaz, lese den hellige Koranen, i alderdommen, eller gjøre gode tingene, eller å kaste bort denne i glede og underholdning, som er uten tvil veldig dumt. Han oppklarer. Husk, det her er veldig viktig. Husk at en som er from, altså en som er nek, i en ung alder, han har en veldig høy rang. Han har en veldig høy status. Så ikke, mine kjære svenske brødre, det er veldig viktig, mange ungdommer her, tenk litt på det. Så ikke kast bort tiden din på helse, rikdom og ungdom. Det er 3 ting her. Gjør gode gjerninger i løpet av denne tiden, for du vil ikke motta denne velsignelsen igjen. Så det er 3 ting som blir tatt her. Og det første, hva er det? Det er helse. Hvis vi tenker litt over det, spesielt vi som er ungdommer, inkludert meg. Jeg kjenner folk, dere kjenner også folk, som er veldig opptatt av helse. Bror, hvor er du? Bror, jeg skal trene. Skal vi til Ishtma, skal vi til moské? Bror, jeg skal på gymmen, jeg skal pumpe litt jern. Bror, skal vi dra dit? Nei, vet du, jeg skal på trening. Så man er opptatt med å trene hele tiden. Hva gjør han? Jeg er på diett. Jeg skal trene. På dagen så trener han. På nettene så skal han sove lenge, for han har laget en plan, ikke sant? Jeg skal sove så lenge, jeg skal trene så mye, jeg skal spise så mye. Hvorfor? For å få den beste kroppen. Er dere med? Det er sånn det er. Uten tvil så er det sånn det er hos ungdommer. Man vil ha den beste kroppen. Ok. Så dag og natt så strever han for å bygge kroppen sin. Det er fokuset. Men hvis vi reflekterer litt over det, hvis vi tenker litt over det, den kroppen vi bygger, hvor lenge varer denne velstelte og den gode kroppen? La oss si det sånn at hvis du er veldig heldig da, la oss si du er veldig heldig og du får leve i 60-70 år. Ok? Du lever i 60-70 år. Det er gjennomsnittlig det man lever. Den kroppen du bygde da du var 20 år, den sixpacken du fikk, hva enn du måtte få, hvor lenge varte denne kroppen? Varte den til du ble 70 år? Ser kroppen i lik ut da? Eller hva har skjedd? Uten tvil, det som har skjedd med kroppen din er at den har blitt svekket. Er det ikke sånn der? At når man når en alderdom, man når en alder, så blir automatisk kroppen svekket. Så den kroppen du var veldig stolt av, hva skjedde med den? Den døde ut. Med andre ord, så er det veldig kortvarig, den der gode helsen din. Er dere med? Den gode helsen, som man kaller for god helse, den var kortvarig. Ok, det var helse. Og så var det rikdom, som var på nummer 2.
Fra vi var små, vi ble oppdratt, vi hadde ikke så mye zimmedari, vi hadde ikke så mye ansvar. Så utgifter og regninger og sånt, det var de foreldrene våre som tok av det. Og så nådde vi en alder, det man kaller for ungdomsalder, så skulle man bestemme seg. Ok, nå har jeg utdannet meg, nå skal jeg finne meg jobb. Hvorfor skal jeg finne meg jobb? Jo, for å tjene penger. Det er sånn der. Når man får seg jobb, hva er det man blir opptatt av da? Som det ble sagt i Urdu-bjern, man blir opptatt av å tjene penger. Penger, når de kommer, så er det det som blir tema. Man tjener, og man vil tjene, og man vil tjene, og man vil tjene, og det er ingen grenser for hvor mye man vil tjene. Det er sånn tankegang, dessverre, det har blitt hos veldig mange ungdommer. Det er målet vårt, at vi skal tjene penger. Vi skal ha den beste bilen, vi skal ha det fineste huset, jeg skal ha den dyreste jakka. Hvorfor? Fordi det ser fint ut. Jeg skal ha mest mulig penger. Penger, det er det som har blitt vår prioritet, dessverre. Så ungdomstiden, tjene penger, jobbe, ikke noe imot det. Jobb. Jobb, fordi man må overleve. Rett ut. Men det vi ønsker, og det vi tenker, og det en der bør tenke, er at den arbeidstiden du har, eller den skoletiden du har, det er greit. Men etter arbeidstiden, eller etter skoletiden, hva gjør du og jeg da? Er dere med på tanken? At er vi opptatt av å ta dobbeltskift? Jeg er egentlig ferdig med jobben nå, men jeg jobber litt ekstra, jeg. For å tjene litt ekstra penger. Det er 100%, så da jobber jeg litt ekstra. Så å ha veldig mye penger, det er ikke noe problem. Å ha veldig mye penger og opptjene det, så lenge det er risk halal, så er det greit. Men det må ikke være temaet vårt. Det må ikke være fokuset vårt. Og det er det som er budskapet her. At tjen det du har nok til å overleve, men ikke tjen så mye at det bare ligger der. Fordi dere har hørt et uttrykk som man sier på norsk, mye vil ha mer. Er dere med på det? Når man ser at man har 1 million på kontoen, skulle gjerne ha 2 millioner. Prioriteten er noe helt annet. Så de som har veldig mye penger, hva bør de gjøre da? Sånn som tredje halifaen i islam, Osman Ghani, radiyallahu ta'ala anhu, uten tvil, så ga Allah Azza wa Jal dem veldig mye formue. Og hva gjorde de? Hva gjorde de med pengene sine? De hadde veldig mye penger som jeg snakker om. Men hva gjorde de? De brukte det i Allah og Allah sin Rasul sin vei. Hvorfor gjorde de det? Hvorfor gjorde de det? Fordi penger var ikke deres prioritet. Prioriteten deres var å spre islam og tilbe til Allah Azza wa Jal. Det var prioriteten. Og det er det jeg prøver å si, at du og jeg, våres prioritet må også være det. At penger, har du det, veldig bra. Gi det til moskeen. Men ikke heng deg opp i det, fordi våres mål er noe annet. Er vi med på tanken? Som uten tvil, livet er veldig kort. Vi lever veldig kort, så den tiden vi bruker, vi må bruke med hodet. Så helse, rikdom, og det siste var ungdomstiden. Fordi ungdomstiden er den tiden du skal ta mye valg. Så måtte Allah Azza wa Jal gi oss tawfiq til å ta de riktige valgene. Amin. Sallu ala al-habib, sallallahu ta'ala ala Muhammad, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mia Muhammad Baksh, rahmatullah ta'ala alaihi, har sagt det så fint. Sadana husn jawani rendi, sadana sohbat yara. Sadana husn jawani rendi, sadana sohbat yara. Sadana bulbul baga bole, sadana bag bahara. Hva mener han med det? Han sier det oversatt på norsk. Skjønnhet, den helsen vi snakket om i stad. Skjønnhet og se bra ut. Skjønnhet og ungdom, ungdomstiden. Skjønnhet og ungdom er ikke evig. Heller ikke venner og familie. Heller ikke vil fuglen synge, og heller ikke vil skjønnheten til hagen vare evig. Så uten tvil, helse og rikdom og penger, det er kortvarig. Det kommer og går. Eiendom, en dag er det min eiendom, en annen dag er det noen annen sin. Så det kommer og går. Samme er det med helse. Så husk prioriteten vår, som jeg sa, bruke tiden riktig, og prioriteten vår, den må være riktig hele tiden.
Sallu ala al-habib, sallallahu ta'ala ala Muhammad, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Løsning. Subhanallah. Hva er løsningen? Kjære islamske brødre, i nåværende tid, hvor de fleste unge mennesker dessverre har gått bort fra undervisningen i Koran og Sunnah og druknet i synder og uanstendigheter, fascinert av verdslige fornøyelser og underlagt av sin nafs, så har Dawat-e-Islami, den globale, ikke-politiske bevegelsen som forsyner Koran og Sunnahs lære med Allah Azza sin nåde, gjort anstrengelser med mot og entusiasme for reformen av Ummah og vellykket med å redde mange ungdommer. Subhanallah. Subhanallah. Den vellykkede innsatsen til Dawat-e-Islami er synlig for alle verden over. Subhanallah. Det er ikke Ungdommen, som en gang var opptatt med å synde, ble inspirert til å delta i Madni-miljø i Dawat-e-Islami, og det forårsaket en Madni-transformasjon i deres liv. Subhanallah. Subhanallah. Gjennom denne plattformen av Dawat-e-Islami har man brakt en Madni-revolusjon, altså en endring i millioner av muslimers liv. Subhanallah. Og særlig hos de unge islamske brødrene og søstrene. Mange syndige ungdommer viste ryggen til sine synder og adopterte en gudfryktig livsstil. De som tidligere ikke ba sin bønn, altså namaz, begynte ikke bare å be, men mange har utviklet seg enda lenger til å bli imam av masjid. Alhamdulillah, Dawat-e-Islami gir muligheten til alle. Og ulydige og uhøflige barn begynte ikke å respektere og adlyde foreldrene sine. De som vandret i mørke dalen av kuffer, altså vantro, ble velsignet med islam sitt lys i hjertene. De som drømte om de europeiske landenes skjønnhet, ble engstelige og ønsket å se skjønnheten til den hellige Kaaba og den vakre, grønne kuppelen av elskede Medina. De som pleide å bli bekymret og sørget for sine tilsynelatende seriøse verdslige saker, var veldig opptatt med dunya, fikk Madani-tankegangen til å tenke over livene deres. De endret livsstil. De som var glad i å lese romantiske og dårlige romaner, ble interessert i å lese bøker og hefter skrevet av Amire. Satsen til Dawat-e-Islami er synlig for alle verden over. Ungdommen, som en gang var opptatt med å synde, ble inspirert til å delta i Madni-miljø i Dawat-e-Islami, og det forårsaket en Madni-transformasjon i deres liv. Gjennom denne plattformen av Dawat-e-Islami har man brakt en Madani-revolusjon, altså en endring i millioner av muslimers liv. Og særlig hos de unge islamske brødrene og søstrene. Mange syndige ungdommer viste ryggen til sine synder og adopterte en gudfryktig livsstil. De som tidligere ikke ba sin bønn, altså namaz, begynte ikke bare å be, men mange har utviklet seg enda lenger til å bli imam av masjid. Alhamdulillah, Dawat-e-Islami gir muligheten til alle. Og ulydige og uhøflige barn begynte ikke å respektere og adlyde foreldrene sine. De som vandret i mørke dalen av kuffer, altså vantro, ble velsignet med islam sitt lys i hjertene. De som drømte om de europeiske landenes skjønnhet, ble engstelige og ønsket å se skjønnheten til den hellige Kaaba og den vakre, grønne kuppelen av elskede Medina. De som pleide å bli bekymret og sørget for sine tilsynelatende seriøse verdslige saker, var veldig opptatt med dunya, fikk Madani-tankegangen til å tenke over livene deres. De endret livsstil. De som var glad i å lese romantiske og dårlige romaner, ble interessert i å lese bøker og hefter skrevet av Amire Ahle Sunnah. Og de som var glad i å reise, de begynte å reise med Madani Qafila i Allahs vei.
De som bare hadde mål om å tjene penger i verdens rikdom, hva gjorde de? De vedtok Dawat Islam med sitt mål om at jeg må jobbe med å rette på meg selv og folket av hele verden. Så kjære islamske brødre, ungdomstiden er en gave fra Allah Azza wa Jal. Alle som har mottatt denne gaven, bør sette pris på den og bruke den til å utføre så mange gode gjerninger som mulig. Og man bør dra nytte av den hele tiden. Hakim Ummad Mufti Ahmed Yarhan Naimi alaihi rahmatur-rahman har berettet tilbedelse utført i ungdomsalderen er mer belønningsverdig enn tilbedelse i alderdommen. Og dette er det perfekte tidspunktet for tilbedelse. Så vi hørte i dagens norske bjørn om tiden, hvordan bruke den riktig, og jeg håper at vi fikk svaret vårt om at hvilken av de tre gruppene, barndommen, ungdomstiden eller senere tid, hvilken så var det viktigste. Uten tvil så var det midten, ikke sant? Ungdomstiden så var det viktige. Og hva var løsningen, mine kjære islamske brødre? Løsningen var å få et plattform, ikke sant? Og bli tilknyttet til noe, fordi alhamdulillah, brødre som sitter her også, som har vært en del av den plattformen her en stund, det er at man ser en utvikling på kort tid. Og grunnen til det, det er veldig lett. Grunnen til det er veldig enkel. Det er at den boka jeg sa, at folk har begynt å lese bøker, av hvem da? Den plattformen her, hvem er det som er sjefen for den plattformen her? Hvem er det som er lederen for denne plattformen her? Denne personligheten som startet i Pakistan, han har endret livet på så millioner av mennesker. Og det skjer ikke uten videre. Så uten tvil så er det noe veldig spesielt med denne plattformen her. Så hva har han gjort egentlig, hvis man tenker sånn? Hva er det han har gjort? Han er jo et helt vanlig menneske. Men hva er det han har? Som han har gjort det så enkelt for alle oss andre til å praktisere islam. Grunnleggeren av Dawat Islam, hva har han gjort? Jeg kan gi et eksempel, og inshallah det vil kanskje gjøre det enkelt for oss å handle riktig. Hvis man tenker at man skal forberede et måltid, tenk at han, som er lederen av Dawat Islam, tenk at han sto opp tidlig på en morgen, lagde mat, kokte vann, samlet sammen ved, varmet maten, la det på et bord, serverte det, inviterte deg, sa sitt, jeg har stått opp tidlig, jeg har laget maten, gjort alt klart. Han har til og med tatt en matbit opp og mot munnen din. Det eneste du skal gjøre, det er å åpne munnen. Skal putte oppi. Så uten tvil så er den plattformen her helt komplett. Det er helt komplett. Fra A til Å. Hvis du skal bli en oppriktig muslim, fra A til Å, fra helt til basic, hvordan gjøre wuzu? Du skal be. Jeg må jo være rein før jeg skal be. Helt fra grunnen av, til å bli en imam. Og så videre. Bli en lærd innenfor islam. Det er ikke noen grenser. Så denne plattformen, den har alt. Så det du og jeg må gjøre, er å bare ta den biten og svelge det. Subhanallah, inshallah. Ya Rasulallah. Jari रहेगा, जारी रहेगा, inshallah azza. Så mashallah, som jeg sa innledningsvis, veldig hyggelig å se så mange islamske brødre her i dag. Måtte Allah azza gi dere alle som har kommet masse baraka. Neste gang ta med islamske brødre også, så de også får muligheten til å høre noe om islam. Så måtte Allah azza gi oss tawfiq til å lære noe fra dagens bjørn, invitere de andre til det samme. آمين بجاه النبي الأمين صلى الله تعالى عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.